Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Normin, og i dag spilte Death Run inne på The Hive, og det er onsdag. Vi skal prøve det beste vi kan her nå for å streffe oss bort på det her nå. Og steke! Akkurat. Nei, det var det skuttet av flammepilene. Det er ikke bra, for noen brukte absolutt alle strafene våre vi hadde, og det er ikke kult. Uansett, vi spiller på mappet Cave, et fantastisk map, som da vi får godt bruk for. Og her, vet du, nå kommer vi ikke videre. For her er det vann, og går vi til vannet, så er vi død. Og det er ikke om å gjøre. Men vi har et halvt minutt igjen før vi da kan fortsette med strafene våre. Det er noe som vi må. Så hvis vi bare stiller oss her nå, sånn, der ja, da vet jeg at vi ikke blir truffet, men den der funket tydeligvis ikke. Sånn der ja, sweet, og så skal vi hit, hvor, hva venter oss her, tror du? Det er TNT og sånn. Ok, wow, det var plutselig vegg der. Ok, vi får prøve å komme oss videre her nå. Ok, ikke på den. Nei, det var akkurat, what? Nei, det var jo akkurat når jeg hoppet jo. Jesus, ok. Vi får komme oss videre, her er det i alle fall litt vann, som da vi skal unngå, og skal vi hoppe opp hit nå, og skal vi bare booste litt annet opp her, og så blir vi kastet i været. Nei, det gjør vi ikke. Det er noe tull med det her, altså. For det funker ikke helt. Vi kommer oss videre, det gjør vi. Kjem oss inn, check på her nå, til vi får, hva det er for noe. Wow, det der var en gigantisk zombie. Og nå ser jeg også at han her skal prøve å ta meg. Det er vi ikke så veldig fornøyd med. For nå må vi egentlig bare komme oss ned. Her ser jeg at den venter på meg. Wow. Ok. Der ja. Det går helt fint at du gjør det der. Nei. Det der skjer ikke. Det der skjer ikke du. Sånn. Vi må kanskje vente på den der. Tror jeg kanskje. Sekt. Han der er strafe klar. Det er som er skummelt, vet du. Han er strafe klar, vet du. Og der gjorde han det, vet du. Og så døde han selvfølgelig. Så det er selvfølgelig. Selvfølgelig. Hvorfor? Måtte bruke opp strafe igjen. Åh, Jesus. Nå må vi selv vente 10 sekunder, for vi kommer ikke videre. Nå kommer vi ikke. Ok, bare gå. Ok, han har aktivert den der da. Vi kom ikke første plass på den der. 3, 2, 1. Der og der. Og der vant vi. Vi kom på tredje plass da. Det var egentlig så kom vi på en måte på første plass. Vi hadde ikke strafe klar, så vi fikk ikke komme oss bortover, og det er utrolig trist. Ja, utrolig trist. Vi er på Alaran Ruins, og skal prøve å konkurrere mot de fantastiske folkene her nå. Og vi starter akkurat her nå. Vi skal begynne med i hvert fall en strafe her, for jeg så at det er deathen som kontrollerer dem, ikke var der. Det er tidsnok de, så derfor skal vi da bare ta en liten strafe her for å komme oss litt videre. Vi skal busse oss opp trappa her nå, og så skal vi bare strafe der. Sånn, da kan vi oss litt renger lengre. Og har vi bak oss? Ja da, vi har en liten luring bak oss. Og da, nå vet du, nå gjelder det om å spare denne siste strafen til at vi kommer oss langt nok til å da komme i mål for den andre. Og det er det vi må gjøre nå. Siden jeg ser at den er her, han her kan faktisk ta oss igjen hvis vi gjør en eller annen feil. Men det skal vi ikke gjøre. Det skal vi ikke gjøre, forhåpentligvis ikke gjøre. Det er ikke målet i hvert fall. Vi skal komme oss videre her nå. Oi, her forsvant det noen blokker, men det går fint. Nå kommer vi til en parkour da, som er utrolig. Jeg er ikke glad i parkour, i alle fall ikke på high-serveren. Og vi klarte den akkurat. Så bra. Så fantastisk bra. Hvor bra. Og så har vi den her også. En annen parkour her også. Oi, ja da. Den klarte vi. Og så videre. Nå fikk vi tilbake en strafe her også. Det er supert, men det kommer litt lagback. Det er vi ikke helt glad for. Og nå må vi bare strafe oss bak her nå, sånn, og så, skynd oss, sånn. Og opp, kom igjen. Ja da! Yes! Førsteplass. Det har vært en fantastisk førsteplass, skal jeg si det. Den der førsteplassen der. Da har vi kommet til den siste runden av Death Run, og vi da på et map som heter Jungle Base Beta. Og jeg har aldri spilt mappa her, så det her kan bli utrolig spennende å se hvordan det går. Jeg ser i alle fall at det er en sånn her. Oi, den klarte vi akkurat. Og please Gud i himmelen. Det der klarte vi ikke. Da får vi bare spring. Ja, jeg har egentlig ikke så mye peiling på hvordan det her går heller, siden jeg har ikke prøvd mappet før. Så vi får bare prøve å følge de andre her. Sånn der. Skal vi strafe den her nå? Sånn, og nei. Er det vi som er først? Wow!
Det var akkurat. Det var akkurat forklart. Wow, det var akkurat. Åh, så falt hun ned. Ok, vi må da hoppe opp her nå. Åh, det er jo et veldig vanskelig hopp, altså. Det var det. Wow, her var det plutselig noen blokk som vi skulle opp på. Hopp der, sånn. Og så hopper vi der. Forsiktig. Sånn, over der. Og så må vi komme over hit nå. Hvor vi da skal videre bortover her. Og jeg ser det at den deathen her, den følger etter han. Og det er superbra, for da har vi kanskje en sjanse til å vinne. Hvis jeg i alle fall prøver på det. Sånn, der har vi sjansemuligheten faktisk, sjansemuligheten. Vær snill, vær snill. Ja, yes, ja, ja, ok. Spring for noen sånn, begge skjerm, skynd deg. Spring. Nei. Ok, vi må fortsette. Det er en annen person her. Wow, nei, så får jeg en lagback, nei. Hvorfor det? Hive, vær så snill. Det er et helt map for meg. Kom igjen, jeg må vinne her. Kom igjen. Åh, yes, og ja da, ok. Vi er ut, og hva skjer her? En liten flammepil. Der ja, meget. Sånn, så får vi fortsatt her. På en parkour, faktisk. Ok, skal vi opp. Aktiver, hallo. Skal vi aktiver? Der ja. Sånn. Kom igjen, Nei, ja! Yes! Ja da! Yes, førsteplass! Åh! Vi klarte akkurat! Steike! Hvor redd jeg var for å ta opp der! Åh! Vi klarte akkurat! Vi skal gå tilbake til hubben. Den følelsen av å vinne når du fokuserer på noe veldig hardt, den er helt herlig og vidunderlig. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å stoppe videoen. Klikk igjen en tommel opp, det har vært superkult om du kunne ha gjort. Kommenter, abonner, og snakkes vi i morgen med en splitter ny video, sammen med to fantastiske YouTuberer som heter Mitch Captain og Valde. Mitt navn er Norvin, ha det bra.